ta i fart. Filmer du? Hallo. Nå skal jeg lage en seriøs video. Jeg føler at jeg på en måte vil si det selv. Det som er at jeg er i en prosess nå. Jeg skal bli jente. Eller dame. Hvilke tanker har du rundt det på den prosessen her? Fordi det er klart det er sikkert veldig spesielt jo, men det er vel det at du en gleder seg? Ja, jeg... Det er sånn at dagen har stoppet dagen før julaften, og jeg bare venter på at jeg skal hukke og pakke noe og bare bli ferdig. Da er jeg faktisk klar for å hente Mina. Da trenger jeg bare min nøkkel. Og så må jeg tenke om jeg trenger noe mer. Jeg trenger litt brus. Jeg må ha en liten slurk for det her. Låse døra. Done and in my beautiful car. Ow. Jeg har kjent hun en god stund nå, så det kan være spennende å kanskje få lære noe nytt om henne, og hvordan hun har hatt det de siste årene. For jeg kan tenke meg at det er litt tøft og litt opp og ned. Jeg tror at... Nå begynner vi å nærme oss lille snuppelura. Og jeg må ta musikken, fordi det er copyrighted. De får ikke lov til å ta pengene mine for å si det er meldt. Hvorfor er det så mange biler her? Jeg har aldri sett så mange biler i Halden for hele mitt liv. Nå vet jeg, jeg fant Mina! Woo! Hei! Klar for å ride? Ja! Går det bra med deg? Ja, deg også. Ja, vet du hva som skjedde? Nei. Det kom inn fire gutter, som var svenske. Ja. Så bare, men gud, du er fin. Kan ikke jeg få ditt nummer? Jeg filmer det. Er det sant? Får du klaustrofobi av autolås? Ja, men da låser vi den opp, da. Er ikke verre enn som så, men synes du det er verre når det er pitteliten bil? Fint at jeg har en jævla minikuppel da. Oh my god, den er så fælt. Jeg har aldri hørt om at noen har vært sånn før. Du kan jo begynne å fortelle litt om hvordan du vokste opp, og hvordan din opplevelse som lite barn var. Jeg er da født i feil kropp, som de sier. Mm. Eller jeg liker egentlig ikke det begrepet, fordi man er ikke født i... Man er ikke født i feil kropp, jeg er født i min kropp. Men den er feil. Når er det du fant ut av det? Ja, det tror jeg alltid har visst, men jeg hadde ikke noe begrep på det. Fordi sånn som sikkert mange som ikke har så mye kunnskap om det tenker, er jo at de tenker at transseksuelle kanskje er mer som er menn som er kledd ut som kvinner. Men det er jo to veldig forskjellige ting da. Ja, rett og slett da så er jeg født, jeg tenker jeg er født som en helt vanlig kvinne på en måte, bare at jeg kom til verden på noen måte, eller at jeg på en måte... Jeg er som en helt vanlig kvinne, jeg lever som en helt vanlig kvinne. Det er bare at jeg måtte gå gjennom en prosess da. Med hormoner og
depresjoner og... Fordi det jeg husker veldig godt da, var når du la ut den videoen. Jeg hadde jo også ganske mange runder med meg selv, så tenkte jeg at nå må jeg komme ut. Nå klarer jeg ikke å låte som at jeg er en gutt lenger, eller prøve å fungere som en gutt, eller... Så da bare lagde jeg en video. Jeg hadde en blogg, alle hadde jo blogg på den tiden. Der jeg fortalte at fra nå heter jeg Mina, og jeg er en kvinne, og jeg skal gå gjennom kjønnsbekreftende behandling. Fordi folk ville lure. De ser meg på butikken og bare, hva faen skjedde med deg, eller hva skjer nå? For du gikk jo sakte over og brukte mer og mer sminke, og fikk litt lengre hår. Var du redd for å gå på skolen da? Ja, herregud. For jeg tenkte bare, hva vil folk si? Altså, jeg bytter kjønn, liksom, eller... Og så kom jeg da med sminke og liksom sånne ting, men... ja, det var faktisk veldig, veldig merkelig. Jeg visste jo ikke hvem som hadde sett videoen. Og jeg husker jeg gikk til kantina, og da hørte jeg liksom at folk så på videoen i kantina. Så de hadde liksom, jeg hørte sånn der... Nei, Mina... At jeg liksom, at de hørte på videoen da. Ja, ikke sant. Det husker jeg vel... Og jeg bare... Er det folk som har trodd at du på en måte bare har vært homofil? Ja. De trodde at det var det som var greia? Jeg, altså før jeg kom ut så hadde jeg ikke en... Altså jeg visste jo knapt hva det var. Selv jeg bare visste at jeg var kvinne, på en måte. Så jeg trodde jo at jeg bare var en skikkelig, skikkelig gøy fyr som bare... Fordi det var det... Det var det du visste på en måte? Jeg visste jo ikke om noe annet, men så bare tenkte jeg, nei, jeg vil ikke være gutt heller, jeg vil ha pupper, jeg vil ha langt hår. Altså, jeg hang jo bare med veninner, og de begynte jo liksom å få pupper, og de snakket om mensen, og de begynte liksom å snakke om kroppens forandringer da, som kvinne. Og jeg bare... Det hadde vært naturlig for deg om du hadde fått det også. Ja, jeg satt og ventet selv liksom, og bare... Og jeg måtte drive og tenke på sånn, shit, herregud, nå begynner... Altså, guttene i klassen begynte å gi stemmeskiftet. Nå begynner de å få bryst og skjegg, og sånn. Begynte å tenke på sånne ting, da. Begynte du å få skjegg også? Var det panikk? Ja. Eller jeg kan se for meg, hvis jeg på en måte hadde fått skjegg, da, og fortsatt følt meg som kvinne som jeg er, så hadde det vært veldig sånn nedlatende for meg selv, da, eller følt meg veldig trist med det. Ja, for når jeg var helt... Altså, når jeg var bitte liten, da, eller når jeg på en måte gikk... På barneskole og sånn, så var det på en måte ikke så store forskjell på gutt og jente, da. Den kom heller, i hvert fall for min del, på ungdomsskolen. Når det på en måte ble veldig kjønnsforskjeller, da. Og de der kjønnsrollene, du måtte på en måte... Altså, hvem er du? Som du het før. Hvordan vil du forklare han? Å, redd. For verden. For livet. Genert. Men sånn som jeg, fordi jeg kjente jo Mina også når hun var... Og da gikk vi på teater sammen, og da vil jeg si at det var en gutt som var veldig... utadvendt, men også genert. Skjønner du hva jeg mener? Jeg ble jo fort liksom klassens klon, fordi at jeg var jo helt sånn der... jeg skulle være morsom da, fordi jeg hadde på en måte en usikkerhet, eller... Men det var en forsvarsmekanisme på en måte. Nå vil jeg snakke om noe som jeg egentlig aldri helt har skjønt. Yes. Og det er det med stemmen. Ja, det er gøy. Ja. Hva er det, hvordan fungerer det? Det er ikke sånn at du kan ta noen piller og så får du lys stemme. Nei. Altså, jeg gikk jo gjennom stemmeskiftet. Så jeg fikk jo en veldig mørk, naturlig mannestemme. Men stemmebånd er også en muskel, så det går an å trene opp den muskelen. Hun pleier noen ganger å kødde med veninner, og noen ganger ikke bare med veninner. Men noen ganger også ute på byen når du er full, så hvis du blir litt for full. Ja, det har jeg jo. Men jeg synes det er veldig, på en måte så tenker jeg det er litt sånn, det kan være veldig lurt. Er vi hjemme alene forresten? Ja. Ja. Jeg tenker sånn, hvis jeg går ut på byen, da var det voldtatt eller noe, kommer en mann og drar meg. Jeg bare, nei, slutt. Han bare, nei. Jeg sa, nei! Og så kan jeg bare få han bare, ok. Eller sånn sitter på barn, ikke sant? Og ute med veninner, og så bare kommer det en ekkel fyr og bare, hvor skal du? I kveld. Og så kan jeg bare, hjem til deg, kanskje. For det funker jo ikke å spille lesbisk. Nei. Nei, det går jo ikke. Så da kan du bare, og så kan du ikke si at du har mann heller, men du kan si at du var.
Oh my god. Da, det funker kanskje. That's a slogan. Etter at du ble forandret til Mina Lette, har du vært på mye dates? Ikke, ja, jeg har vært på dates. For det første, når er det du forteller om historien din? Å, god spørsmål. Når kan man si det? Mm. Når skal man si det før man møter henne, eller skal man si det etterpå? Så jeg tenker at jeg synes det er greit å si det før, fordi det er mange farlige folk der ute, altså. Det kan bli drept. Føler du at vi har kommet langt i forhold til når du først la ut videoen, ja, og til nå? Ja. Mm. Hvordan var forskjellen? Nei, jeg husker, altså det er de siste årene som egentlig folk bare... Ok, det samme, eller... Det er ikke noe big deal lenger, da. Nei. Fordi nå har folk sett i media, Kylie Jenner... Nei, Kylie, ikke Kylie. Kylie? Hallo? Hva er det jeg ikke har fått med meg? Og det har jo vært fødselverker på TV-en, og det har på en måte vært litt mer i rampelyset, og folk har på en måte hørt om det litt mer, og vet hva det går i. Men jeg husker når jeg først hadde kommet ut, så var det veldig sånn der... Men... Er det parikk? Men jeg merker fortsatt nå at jeg kan for eksempel være... Hvis jeg kanskje har vært på byen, da, eller sånn. Og så kan det komme bort en fyr til meg sånn der, åh, du ser jævlig bra ut, du hadde lurt meg, liksom. Og da tenker jeg, lurt? Tror du jeg strammer til seg mannen min og drar på byen, og tar meg mannen hjem og tar den i rumpa, liksom? Jeg gjør ikke det her, fordi det er prostitusjon. Eller, som... Eller på grunn av det er gøy, på en måte. Ja, det er fordi at det er sånn gøy. Mm. Du har jo oppnådd så mye. Du har kommet på førsteplass på topplista på blogg.no, og du har vært på forsiden av KK. Du er jo et stort forbilde for småjenter som er i den samme situasjonen som du også har vært i. Jeg hadde fått sånne brystproteser før jeg tok silikon, og før jeg fikk pupper. Og da fikk jeg, den var løse. Det var sånn du lå opp i byen, sånn til kvinner som kanskje fjernet puppen, eller... Og da hadde jeg hatt på det i gymmen, og vi trenet. Jeg hadde gym med idrettsgutta på skolen. Og jeg gikk jo på trampett og tømling, så jeg skulle ta arabe flikflak. Jeg hadde ikke på sportsbyen. Så da når en jente tok arabe flikflak og saltor, ikke sant, så vekket det litt oppmerksomhet. Og de tittet, ikke sant? Det var puppen min. 10 meter. Og jeg løper og bare... Så. Åh, da... Den bare... Hva var det, liksom? Hvordan følte du deg? Ble du lei deg, eller ble du redd, eller... Åh, nei, jeg ble så flau. Ja, flau. Skikkelig flau, og jeg bare... Hvor gammel var du da? Det var vel året etter jeg hadde kommet ut. Så. Ja. Åh, shit. Når er det du tok silikonpupper? Er det 3 år siden? Var det veldig sånn relief og endelig greie det? Endelig. Når er det du begynte å sminke deg? Jeg begynte... Ja, dagen etter jeg la ut den videoen, egentlig. Nei, tulla. Jeg begynte med sminke før det. For jeg begynte å tegne bryna. Tegne bryna, og så hva var det første du gjorde etter å tegne bryna? Jeg begynte med vippetang uten maskara. Og så fikk jeg sånn... Og så bare... Rapa i halsen. Gulper du nå? Ja. Gulper du kebaben nå? Ja, nå kommer. Hva er det man kan gjøre? Hva er det som du liker da? Hvis en gutt skal prøve seg på deg. Hva er det han må gjøre? Han må jo si noe. Ingenting. Jeg kan heller prøve meg på han. Ja. Ok. Da... Så vet du det? Hvis du har lyst til å prøve deg på Mina Lette. Ikke gjør det. Så ikke gjør det. Men vi kommer jo definitivt til å se deg i flere videoer. Men tusen takk for at du var med på denne lille praten. Og for at du deler det med YouTube, you're a really big icon. Det er vel det ordet du leter til, tror jeg. Og husk å følge Mina på alle hennes sosiale medier, som kommer til å være linket i beskrivelsen. Og thank you again, girl. Thanks for having me. Bannene står over! Det var alt vi hadde for denne gang. Hvis du likte denne videoen, vær så snill og like og kommentere og abonner, for her er det faktisk party hver eneste torsdag, ikke sant det? Yes. Og husk å følge Mina Lette på alle hennes sosiale medier, og så ses vi til neste uke. Dagens shoutout går til Beauty by Loss, som hun heter på Instagram. Hun lager sminkevideoer, og hun har ikke lagt ut så mange videoer enda. Og hun har ikke så mange følgere, så vær så snill, gå og følg henne, så vi gir en liten kick. Jeg synes hun er veldig søt. Åh, ja!
Hello, beauty by loves. I like you. Bye, bitch.